pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk intelligens. Jeg heter Magnus Nord og dagens programleder. Dagens episode har jeg valgt å kalle «Hvordan lage video med kunstig intelligens?». Vi skal se på hvordan du kan bruke programvarene Synthesia, Heyen, Runway og Nvidia Broadcast i produksjon av videoer. Jeg skal komme med en innrømmelse, jeg ikke Magnus Nord. Jeg en avatar laget i programvaren Heyen. Magnus har skrevet teksten som jeg som avatar leser opp for deg i en video. Herved setter jeg over til den virkelige Magnus Nord. Og her den virkelige Magnus Nord som i denne episoden skal snakke med deg om hvordan man kan bruke kunstig intelligens til å lage videoer. Og la oss starte med det viktigste først. Denne teknologien ikke i nærheten av så moden som den teknologien som kan generere bilder basert på ledetekster. Jeg vil si det sånn at denne teknologien ligger 6-12 måneder etter den utviklingen vi har sett i forhold til bildegenerering. Videogenerering, det en relativt ressurskrevende aktivitet, og jeg synes at prisingen på disse verktøyene vi skal bruke i dag hinsides dyre. Og jeg synes også, som sagt, at kvaliteten ikke står til forventningene. Så for du som har veldig dårlig tid og ikke har tid til å prøve alle AI-verktøy, jeg ville vente litt med å gå inn og prøve disse videoredigeringsverktøyene, eller genereringsverktøyene, som man også kan kalle det. Jeg har i dag tenkt å snakke om noen ulike verktøy. Den første som jeg ble kjent med av denne type verktøy, det var Synthesia. Den har jeg visst om i en 2 års tid, og jeg ble jo kjempeimponert da jeg så denne tjenesten første gangen. Tjenesten fungerer på følgende måte. Du skriver en tekst, eller får ChatGPT til å generere en tekst, og så tar du rett og slett og limer inn teksten, og trykker på generer, og så vil det bli lagd en avatarvideo, der avatarvideoen sier akkurat det du ønsker at den skal si. Men her det mye men, fordi at disse tjenestene de jo laget for de store verdensspråkene som engelsk, fransk, tysk, spansk og så videre. Og lille Norge, vi har et relativt dårlig utvalg av stemmer. På engelsk så det sånn at da stemmer leppebevegelsen, altså leppesynken, den stemmer ganske så bra når du limer inn teksten. Jeg synes ikke alltid den like god når man velger norske stemmer. Og i Synthesia så får du bare lov til å velge kvinnelige stemmer. De har ingen mannlige stemmer som kan gjøre dette for deg. Jeg gikk inn og lagde en video i Synthesia i betalingsversjonen. Og da hadde jeg mye muligheter. Det finnes mye templates av forskjellige utsnitt man kan velge, og det et stort utvalg av avatarer som snakker for deg på denne videoen. Så det kan bli relativt profesjonelle videoer. Jeg lagde en reklamefilm for studiet mitt IKT for lærere, innføring i IKT. Og jeg som dyslektiker og som til daglig bruker mye tid på å høre på kunstig generert stemme i forhold til talsyntese, synes dette fungerte kjempebra. Men mange av kollegaene mine, de synes dette var veldig creepy. Så når de var inne, så tenkte de at nei, vet du hva, dette det var skummelt å høre på. Og jeg har også lagt ut på YouTube, og en del andre sier også at dette kanskje ikke helt tingen akkurat ennå. Og det ofte knyttet også til at den sier en del ord feil. Så for eksempel Magnus Nord, som navnet mitt, N-O-H-R, så bokstøverer den H-en i Nord. Så jeg må rett og slett skrive navnet mitt uten H for at den skal få en riktig uttale. Så du må jobbe litt med lyderingen i teksten for at den skal stemme. Men jeg synes jo det spennende med det resultatet som kommer ut av denne tjenesten.
Men jeg synes det veldig dyrt. Denne tjenesten koster deg 30 dollar i måneden, og jeg trodde jo da at jeg skulle kunne generere masse video, men nei da, for 30 dollar i måneden, mine damer og herrer, da får jeg lov til å lage hele 10 minutter video, får jeg bruke da. Og jeg får ikke lov til å lage lengre videoer enn på 5 minutter, og jeg får maks lov til å ha 10 scener. Jeg ser vel i og for seg dette som alt for dyrt og helt urealistisk å bruke skolen foreløpig. Jeg ser for meg som bruksområder her som reklamefilmer eller lignende som veldig korte. Vi skal gå over på et annet verktøy som nyere enn Synthesia, og jeg synes også mye bedre. Men det som også er greia da, den dobbelt så dyr. Det verktøyet heter HiGen, og det lille snutten du fikk helt i starten av dagens podcastepisode var laget i HiGen. Her må du ut med 60 dollar i måneden for å få lov til å generere opp mot 30 minutter video. Også her har du en begrensning på at du ikke får lov til å lage lengre filmer enn 5 minutter. Jeg må si at noe av kongstanken min med å gjøre dette her, det var at i nettstudiene våre, MOOC-studiene våre på Høgskolen i Østfold, så har vi mye universell utforming. Vi har for eksempel lagt lydfiler av alle sidene som vi har i pensum som studentene kan laste ned. De kan også høre på denne lydfila når de på en side med tekst, så for eksempel jeg som dyslektiker, jeg kan da få lest opp teksten i stedet for å måtte faktisk lese den. Jeg hadde lyst til å lage om en modul om til avatarer som leser teksten på siden, et grep i forhold til universell utforming, for å så spørre studentene i ettertid hva de syns om dette. Men med de prisene som disse tjenestene har nå, så jo det totalt urealistisk. Så det for korte, genererte videoer som HiGen egentlig verktøyet, sånn som jeg ser det. Men inni HiGen så har du muligheten til å generere dine egne videoer, og både på HiGen og Synthesia, der har du mulighet til å gå inn og så lage en veldig liten kort video på 5-10 sekunder eller noe sånt nå, med sterkt begrenset utvalg av avatarer gratis. Så når du går inn i disse verktøyene, så kan du få lov til å prøve det, og det vil jeg absolutt anbefale deg å gjøre. Noe av grunnen til at jeg liker HiGen bedre, det at jeg føler at det et større utvalg av spennende avatarer i 4K videokvalitet som du kan velge. Det et gigantisk utvalg av avatarer. Og ikke nok med det, du kan faktisk gå inn og lage dine egne videoer også. Så når du skal inn og lage en video, så kan du velge mellom enten at du bruker en automatisk generert avatar med ferdige disposisjoner, men du har også muligheten til å lage din egen fotoavatar. Og enten om det bildet av deg selv, eller om det en tegneseriefigur, hva det skal være for noe, det synes jeg relativt spennende å jobbe med. Når det gjelder fotoavatar, så det rett og slett sånn at du går inn, så velger du et bilde av deg selv. Og så bruker den litt tid på å gjøre klar bildet ditt for å kunne brukes i en avatar. Men så kan du relativt fort gå inn, og så kan du velge å lage en video basert på det bildet av deg selv. Og dette nesten litt sånn hokus pokus for meg også, fordi at jeg går inn, og så må jeg velge da språk på det språket jeg ønsker å bruke avataren. Og her finnes det masse stemmer på de internasjonale språkene, men veldig lite tilgjengelig på det språket vi vil ha, nemlig norsk. Men til forskjell fra Synthesia, så har faktisk HiGen, den har en norsk mannlig stemme, som heter Finn også, som du kan velge. Og etter du har valgt avataren din og valgt stemme, så det sånn at da kan du lime inn teksten du ønsker å få opplest. Jeg limer inn teksten i en teksteditor, og så har jeg faktisk mulighet til å høre på hvordan dette vil bli hørendes ut. Og da blir det sånn at jeg kan redigere på teksten hvis den ikke leser helt riktig. Hei på deg og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk Intelligens.
Det som nå skjedde på min skjerm, det var at selve munnbevegelsene, de kom ikke på i avataren, men vi kunne høre hvordan det hørtes ut. Hvis jeg ville lage denne filmen, så må jeg opp og så trykke på submit for å legge den inn i produksjon. Og da forteller den meg at den koster en credit for å gjøre det, og da bruker den da en 5 minutters tid på å generere denne videoen. Og du får opp i kontrollpanelet i HiGen, eller du får en e-post når denne videoen er ferdig rendret og klar til visning. Hei på deg og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk Intelligens. Jeg heter Magnus Nord og dagens programleder. Dagens episode har jeg valgt å kalle «Hvordan lage video med kunstig intelligens». Og sånn hørtes den videoen som ble generert ut, og for dere som følger podcasten på YouTube, så kunne dere også se det som var selve videoen med avataren. Og jeg synes jo at, ja, det er imponerende, men på den andre siden så synes jeg ikke den leppesynken på norsk er så veldig god. Og kanskje blir det mer distraherende enn noen ting hvis ikke den leppesynken fungerer. Det neste verktøyet vi skal se på heter Runway. Runway kan lage små videoer til deg på opp til 15-16 sekunder. Og det er i utgangspunktet 3 måter du kan gjøre dette på. Enten kan du spille inn en video, og så kan du for eksempel gjøre om den videoen til en tegnefilm. Eller du kan skrive en ledetekst, akkurat som du gjør i generative bildegeneratorer, så skriver du en ledetekst av hva du ønsker å få en video av, og så genererer den en video. Og det tredje er en kombinasjon av at du laster opp et demonstrasjonsbilde og en ledetekst, og ber den bruke, ta utgangspunkt i det bildet du har lastet opp, og så forteller du i ledeteksten hva du ønsker å få til. Etter min erfaring, som ikke er veldig lang, så er dette her veldig, veldig vanskelig å få til. Du må ha høy ledetekstkompetanse for å få dette til å fungere, og jeg synes i utgangspunktet resultatene er relativt skuffende. Det første jeg gjorde, det var at jeg spilte inn en video av meg selv, og så gikk jeg inn i dette verktøyet, og så fant jeg ut at jeg skulle konvertere den. Og da prøvde jeg litt forskjellig. Jeg gikk inn, og så fant jeg ut at jeg kunne laste opp et bilde av Tom Cruise. Så jeg lastet opp et bilde av Tom Cruise som jeg fant på internett. Og så ba jeg generere da en konvertering fra Magnus Nord til Tom Cruise med 90 graders likhet med meg. Og ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal si, for dere som ser på video kan jo nå se dette. Dere andre hører nå den lille snutten jeg lagde. Hei på deg! Visste du at programvaren Runway kan hjelpe deg å lage helt fantastiske andre typer video enn det du har spilt inn? Denne videoen her er først en video, og så ser du resultatet. Ja, og den var ikke veldig imponerende. Det som var fint, det var at jeg gestikulerer mye med hendene, det hadde bestemt meg på forhånd når jeg spilte inn denne videoen. Men leppesynk var totalt fraværende. Og en annen ting, det var jo at det er veldig sånn dårlig kvalitet på bildegenereringen. Du får sånn Wall-E i første versjonene vi så av Wall-E for eksempel. Men så gikk jeg inn og så brukte jeg en av disse standardene som de kaller da preset da. Så på preset så finnes det da for eksempel en ferdiglagd mange forskjellige versjoner. Jeg kunne vært en hund, jeg kunne være hver som helst. Og her har jeg gått inn og valgt meg en tegneseriefigur av meg selv. Så det er altså videoen jeg har lastet opp som ligger bak, og så har jeg fått en ny video. Og i denne videoen så blir det sånn. Dette var også et veldig skuffende resultat. Gestikuleringen fungerte veldig ålreit i utgangspunktet, men her var det ikke engang prøvd på leppesynk i forhold til videoen, så munnen var på en måte limt igjen under hele filmen.
Ja, jeg ser jo for meg bruksområdet på dette her. Altså, dette en fantastisk enkel måte å lage en animasjonsfilm, hvis vi tenker på hvordan de lagde stop-motion-videoer i gamle dager. Men den gir jo også... Vi aner noe av hva som vil komme i fremtiden, men akkurat nå så føler jeg at dette en veldig umoden teknologi, da. En annen prosjekt jeg gikk inn og prøvde på, det var jo å generere video basert på teksting. Og det jeg gjorde da, det var at jeg går inn, det finnes nemlig forskjellige generasjoner av denne runway. Så generasjon 1, den kan gjøre om video til video, mens generasjon 2, den kan du skrive inn en ledetekst og få opp svar. Det finnes også en god del demonstrasjoner av ledetekster som du på en måte kan remixe, som det heter her, og ta med deg ledeteksten og bearbeide den og gjøre den til din egen. Når jeg gjorde dette her, så følte jeg at ledetekstene var helt på trynet, og de jeg har prøvd meg på, så synes jeg resultatene ble dårlige. Jeg prøvde meg flere ganger på å få datamaskinen til å ta high five med en student som satt og studerte ved en datamaskin. Etter hvert så ga jeg opp å på en måte generere en ledetekst som skulle lage denne videoen som high five datamaskinen og eleven. Så jeg måtte først generere et bilde i ChatGPT i 4.0-versjonen som jeg så fikk lagd om til en video. Og så ser jeg for meg at det koster ganske mye å generere dette. Det ikke mange minutter og sekunder du har på et abonnement til, hva det for noe, $15 måneden. Så det blir sånne små innstiksvideoer, tenker jeg, som man kommer til å lage. For eksempel så prøvde jeg å lage bilder av studenter som satt rundt en PC og diskuterte. Og utgangspunktet da at han genererer en video på 4 sekunder, og så har man muligheten til å utvide da videoen opp til 12, 15 eller 16 sekunder. Så dette her har man også mulighet til å velge litt forskjellige kamerabevegelser og videre. Men jeg synes at mye av disse ansiktene og sånt som ble generert var veldig kunstig, og at dette ikke har kommet så langt som vi gjerne skulle ønske. Men jeg ser jo et potensiale. Jeg lager selv mye opplæringsvideoer der jeg sitter med talking head-vindu og snakker. Kanskje det kunne være litt opplivende av og til å få inn et illustrasjonsbilde i 5, 10, 15 sekunder, og så gå tilbake til Talking Head-videoen min for å bryte opp. Men prisen er alt for dyr, og kvaliteten er foreløpig alt for dårlig på Runway, sånn som jeg tenker det. Den siste teknologien vi skal snakke om i dagens episode er litt annerledes. Den heter NVIDIA Broadcast og en programvare som hjelper deg i forhold til live produksjon av video og også selvfølgelig opptak. Hva dette for noe? Det en spennende programvare som følger med grafikkortet NVIDIA. Så for dere som ikke har et NVIDIA grafikkort, så kan dere ikke leke med denne tjenesten. Men den har mye spennende innabords. Hvis vi nå titter på skjermen for dere som kan se, og så skal jeg prøve å forklare etter beste måte hva som vi ser på skjermen til dere lydpodcast-lytterne. Det første det på mikrofon, og da har vi en effekt som heter støyreduksjon. Så hva det som skjer hvis jeg nå for eksempel plutselig hoster? Hørte dere denne hosten? Det litt sånn overgangsproblematikk i forhold til det som nå skal jeg klappe. Hørte du det klappet, eller var det sånn at den automatisk filtrerte bort denne lyden? Nå begynte telefonen min å spille av et varsel. Som dere hører så den jo ikke helt perfekt alltid i disse overgangene, men disse uforutsette lydene som kommer, for eksempel at vifta på datamaskinen min begynner å bråke veldig mye, så forsvinner disse lydene bort automatisk. Hvis kona begynner å banke på døra og si noe mens jeg spiller inn en video, så vil den overhengende sannsynlig ta vekk denne lyden. Så her finnes det for eksempel støyreduksjon, du kan ta vekk romklangreduksjon og så videre. Det her på mikrofonsiden.
Så finns det noe som heter høytalersiden, den skal innrømme at den har ikke jeg prøvd så mye ennå, men det som jeg synes veldig spennende, det den som heter kamerafunksjonen. For i kamerafunksjonen så det sånn at her det en kunstig intelligens som gjør at jeg titter rett i kamera hele tiden. For dere som har et videobilde, så det sånn at nå titter jeg faktisk midt på skjermen, og den befinner seg 30 cm under kamera, men du tror sikkert at jeg titter rett i skjermen. Riktig nok så blir det sånn at hvis jeg titter helt nederst på skjermen, som nesten 50 cm unna kamera, så ser man at jeg titter nedover. Og hvis jeg titter alt for langt ut til høyre eller venstre, nå titter jeg på skjermen som til høyre, og når jeg kommer veldig langt bort, så forsvinner øynene fra dette fokuset på å titte på skjermen. Men det altså ganske utrolig hvor flink den til å se ut som jeg alltid titter inn i skjermen, mens jeg faktisk ikke gjør det. Jeg som driver mye softwareopplæringsvideoer, synes det for eksempel veldig greit. Jeg synes det nesten litt uhøflig når jeg må titte på skjermen for å vise noe, i stedet for å titte på mitt publikum. Og når jeg bruker den her i videomøter, så synes jo publikum at jeg veldig oppvakt, for det ser ut som jeg titter inn i skjermen hele tiden, mens jeg kanskje titter et helt annet sted på skjermen. Men det skal også sies at noen av kollegaene mine som vet at jeg bruker denne teknologien, de synes det litt spooky og litt ekkelt av og til, fordi at jeg så hyperaktiv til å titte inn i kamera til enhver tid. Jeg også blind på et øye, og det litt spennende, for det øyet pleier alltid å lokke seg mye mer hos meg enn det andre øyet som jeg ser på. Og nå plutselig de øynene så godt som like åpne hele tiden, og jeg mangler pupill på det ene øyet, og jaggu har jeg ikke fått en pupill som jeg mangler i virkeligheten, som kunstig intelligens har suttet inn på denne videoversjonen av meg generert gjennom Nvidia Broadcast. Denne episoden har handlet om hvordan du kan lage video med kunstig intelligens. Vi har ikke vært inn om Adobe Firefly, som jeg rett og slett ikke har prøvd, men som ryktes også et spennende verktøy som kan brukes til å generere video med kunstig intelligens. Kanskje kommer vi tilbake på et senere tidspunkt med en egen episode om det produktet.